glede å kunne hilse våre troende og venner nå ved julens begynnelse. Jeg takker for deres forbønn, som jeg føler meget sterkt, for de mange gleder dere har gitt meg i dette år. I julens messe vil jeg be sammen med dere, men også for dere og de mange som trenger Guds omsorg og beskyttelse. Jeg beveger meg helt frem til juletidens siste fest, til Epifani eller de hellige tre konger. Skulle vi ha noe til felles med dem? De fleste av oss kan, med et visst besvær, finne Karlsvognen eller Storbjørn på stjernehimmelen, men å tyde viktige hendelser andre steder i verden ut fra stjernenes posisjon, det får vi nok ikke til. Disse tre kunne det, og de brøt ifølge tradisjonen opp fra hver sin verdensdel og dro til Betlehem med rike gaver for å tilbe Messias som skulle bli født der. I motsetning til dem kommer ikke vi til å se ham i egen person her på jorden. Vi kan ikke desto mindre i vår tro se ham i hver messe vi er med på å feire, ja, motta ham hver gang vi er i messen. Som han lovet, kommer han alltid. De hellige tre konger hadde evnen til å se hvem barnet i Betlehem er. De trodde på ham, og som en følge av det adlød de Gud. Vi vet hvilke gaver de hadde med seg til Guds sønn, gull, røkelse og myrra. Men hvilke gaver fikk de av ham? Her må vi tenke godt og grundig. Den sikreste gaven er vissheten om at Messias nå var kommet til alle. Til alle mennesker, uansett hvilket folk de tilhørte, og ikke bare til sitt eget folk, jødene. Vi vet nå at alle som vil, tilhører Guds folk. De tre vise menn var blitt sett av Gud, og de visste at frelsen også skulle bli dem til del. Jeg gripet meg selv i å ønske at det fantes en vei tilbake til Betlehem, hvor også jeg kunne se Jesus som et lite barn og forandres av ham og bli ham mer lik. Men vår tros veier går ikke bakover. De går til vårt liv med Gud nå og til vår fremtid med Gud. For noen få timer siden feiret jeg messen i dette rom. Jeg bekjente at jeg har syndet, og jeg utytret på stille vis min takknemlighet for det dype fellesskap messen gir meg med Gud og med hans folk. De hellige tre konger kom fra vidt forskjellige steder. Fellesskapet i troen på Kristus opplevde de først ved krybben i Betlehem. Vi har, med våre altere, tilgang til dette fellesskap hver dag. Herfra går vår felles vei fremover. Her er Kristi frelsende tilstedeværelse. Det hele er så tilgjengelig at det sjelden gir oss følelsesmessige opplevelser, men dette forblir vår eneste trygge grunn. For det vi er forvisset om i troen, er langt viktigere enn det vi måtte føle på grunn av troen. Jeg ønsker dere alle en velsignet julehøytid.